Egil Trudvang Særsløp innleder V75. Nummer 2 Valletrygg. Nummer 4 Heftig Maja. Heftig Maja til Tet. 14 Hammer stjerner høyt oppe. Taper mange lengder ned startsiden via drøye spor. 15 Kjærs Emil. Blekkan er på offensiven i dag. Kommer i sporene inn i første sving. Der var 7 Spangkongen innom galoppen. Der fremme 4 Heftig Maja som har noen lengder. 3 Ville Lillefaksen kommer frem utvendig. Med bak disse har vi da nummer 2 Valletrygg. Som fjerde følger 8 Sjøbryss. Som femte nummer 1 Oddvar. Og bak Oddvar er 15 Kjærs Emil. 31,5, 500 meter. Og det er nå under ledelse av nummer 3 Ville Lillefaksen. Ut i anspor med 2 Valletrygg. Lederyggen sitter 4 Heftig Maja, utvendig 8 Sjøbryss, 3 utvendig 15 Kjærs Emil, 4 utvendig på nummer 11 Settems Jerven. Galopp har det vært for nummer 1 Oddvar. Tapp mye Oddvar. Skal opp til passering igjen da. 3 Ville Lillefaksen som passerer første 1000 meter straks. 29,4. Går fortere og fortere. Har lengden ned til 2 Valletrygg runden fra mål. Rygg på lederen 4 Heftig Maja. Utvendig 8 Sjøbryss. 3. utvendig 15 Kjærs Emil. 4. utvendig på nummer 11 Settems Jerven. 5. utvendig 12 Mirel Dine. Så har vi 6. utvendig 10 Villblesen. Galopperer 2 Valletrygg. Ute på den siste langsiden angriper Blekkan i tredje spor med 15 Kjærs Emil utenfor nummer 8 Sjøbryss. Også nummer 10 Villblesen litt ut av taktene. Nå kjøres det der fremme med 3 Lille Villefaksen. Ut fra ryggen kommer 4 Heftig Maja fram via sporene 15 Kjærs Emil. Mellom hester 8 Sjøbryss. Innvendig nummer 5 Uberg Odin melder seg på i trippelkampen sammen med 13 Grøtte Odin. Men det er 3 Ville Lillefaksen der fremme med 4 Heftig Maja på utsiden i den siste svingen. Med bak disse 15 Kjærs Emil. Veldig godt gående er 11 Settems Jerven via tredje spor. Deretter 8 Sjøbryss og nummer 12 Mirel Dine. Gjennom svingen straks oppløp. Best gående i øyeblikk er nummer 11 Settems Jerven. Ut mot oppløpet 3 Lille Villefaksen trykkes kraftig av nummer 4 Heftig Maja inn på oppløpet. Lenger ut kommer altså 11 Settems Jerven, og 11 Settems Jerven har god fart. 11 Settems Jerven har tatt seg forbi 4 Heftig Maja. 11 Settems Jerven stikker så ifra alt, og alle Veronica Bygge leker hjem Egil Trudvang Særesløp. 8 Sjøbryss kommer tilbake og blir toer, deretter 4 Heftig Maja. Bilen slipper da feltet av gårde. Kjapp ut der 4 Deli. 4 Deli foran 3 Bossebi. Utenfra kommer 6 Frozen Sun. Lenger ut 7 Fly By Wire. 8 Standpoint Joker. Galopperer 4 Deli. Fritt frem da for nummer 3 Bossebi favoritter. Nummer 3 Bossebi som her i ledelse ute på den første bort langsiden med nummer 6 Frozen Sun på utsiden. 6 Frozen Sun som er på vei ned bak. Deretter en Limerence. En 500 meter som gikk såpass som et 11. 6 Frozen Sun fortsetter utvendig. Da kommer en Limerence opp i rygg på leder. Andre utvendig for nummer 2 UC. Deretter har vi innvendig tredje på nummer 7 Fly By Wire. Utvendig så i 39 SKC El Capitano. Lengre bak i feltet ser vi også nummer 11 Tai Apollo.
Straks 1000 meter kjørt med tre Bossebi. Hanna Olofsson I front. Åpner første 1000 meter på 1.14. Har en runde igjen til mål. Leder foran 6 Frozen Sun I rygg på lederen nummer 1. Limerence har han utvendig 2 UC. Tredje utvendig for Niesco's El Capitano. Som innvendig har nummer 7 Fly By Wire. Deretter følger 8 Standpoints Joker. Fra køen forsøker 11 Tai Apollo. 12 Judas. Längre bak 4 Deli och 5 Grand Commander. Men det är nummer 3 Bossebi som leder nedover den sista långsidan. 3 Bossebi som har en längdesledelse 6 Frozen Sun som har varit på utsidan genom hela vägen. 1 Limerence I rygg på ledaren, tredje invändig för nummer 8 Standpoints Joker. På vei opp mot svingen så forsøker nummer 2 UC via tredje sporet, men det 2 som rykker der fremme nå. Det nummer 3 Bossebi, det 6 Frozen Sun med noen lengder ned til 1 Limerence som prøver å ta opp jakten. Forsøker I fjerde-femte spor gjør 7 Fly By Wire. Men det ledelse fortsatt for 3 Bossebi som stikker til seg lengten ned til 6 Frozen Sun. Frozen Sun som prøver å utfordre gjør et kjempeløp, men det blir svensk. Det blir Hanna Olofsson 3 Bossebi foran 6 Frozen Sun deretter fulgte nummer 1 Limerence. Der gikk starten. Kjapp ut der, 2 Frøyefanten. Utenfra kommer også nummer 5 Nygaards Nena nedover startsiden. Deretter nummer 3 Ildfaksa, så har vi innvendig nummer 1 Bråtnes Idun. I den første svingen så kommer 7 Hovtun Faks via drøye spor. Forsiktig innledning av 8 Setelommen som bakerst. Oversikt sporen 11 Søvik Tindra. Kommer ut av svingen. Stor ledelse, nummer 2 Frøyefanten, som har fått den 15-20 meter ned til 7 Hovtun Faks, som godt gående opp utenfor en Bråtnes Idun. Og vi skal straks opp til å ha passert første 5 på 22,9. Veldig pigg der fremme da, 2 Frøyefanten, som har runden igjen. Og 7 Hovtun Faks godt gående fortsatt oppe som annen, fullt av nummer 5 Nygaards Nena. Innenfor den har vi nummer 1 Bråtnes Idun. Deretter I annen sporet 3 Ildfaksa. Ildfaksa som der bak har med seg nummer 6 av Svarten. Ute på den siste bortre langsiden nå, nummer 2 Frøyefanten fortsatte der fremme. Har fortsatt en 2-3 lengder, på vei fremover 3 Ildfaksa, på vei frem også nå nummer 9 Vikfaksen. 1000 meter, 24,1, men nå begynner det å ta slutt også for ledende Frøyefanten. Han lå for hardt på, og her kommer Silje Kristina Eilertsen med 7 Hovtun Faks, overtar inn I den siste svingen, 3 Ildfaksa galopperer. Det gjør også nummer 1 Bråtnes Idun, og nå stikker Silje rundt den siste svingen får mange lengder med 7 Hovtun Faks, tar opp jakten, det gjør nummer 5 Nygaards Nena og 6 AH Svarten. Her kan det enten bli en mye betrodd hest 7 Hovtun Faks, eller så kan det komme en skrell, men det 7 Hovtun Faks som har noen lengder fortsatt tidlig på oppløpet ned til 5 Nygaards Nena og nummer 6 AH Svarten. 7 Hovtun Faks holder fortsatt skansen der fremme. Silje Kristin Eilertsen med kontroll. 7 Hovtun Faks, hun eier den selv, og det blir hjemmeseier for Silje. Vinner foran nummer 5 Nygaards Nena og 6 av Svarten.
Bilen slipper de av, går lynraskt ut i nummer tre, Ava, som blåser til tet. Holder fem, Ronato enkelt ute. Deretter nummer en, Florican Plain, som ble forbikjørt. Nummer tre, Ava, kommer her rundt den første svingen med nummer en, Florican Plain, i ryggen utvendig. Der traver nummer fem, Ronato. Deretter nummer åtte, Shocking Icon, som også henger i sporene. Dette så ned et spor. Her kommer de opp til første 500 meter, anført av nummer tre, Ava. Så har nummer en, Florican Plain, kommet seg ut og legger faktisk press direkte her. 09-3 på 500 meter. Voldsom åpning med tre, Ava, og nummer en, Florican Plain. Lederyggen nå fire, No Limit, Jimmit. Annen utvendig fem, Ronato. Tredje innvendig ni, Elite BR. Tredje utvendig åtte, Shocking Icon. Fjerde utvendig på nummer sju, Malkin. Ute på den siste bortre langsiden. I køen ser vi to, tre. Seks, Marciano. Tre, Ava, fremdeles åpner kilometeren på 1.10,1. Rekordfart, minner om banerekorden på 11.2. På vei opp mot den siste svingen så kommer nummer tre, Ava, i front. Tre, Ava og Anna Olofsson foran nummer fire, No Limit, Jimmit. Her kommer angrepet fra nummer ni, Elite BR. Lengre bak forsøker også nå nummer sju, Malkin. Tre, Ava, litt på defensiven nå. Her kommer de inn på oppløpet, der ni, Elite BR, som har overtatt. Ni, Elite BR, prøver å gjøre et rykk, klarer også det, stikker ifra alt og alle, gjør nummer ni, Elite BR, og Stian Pettersen, Trine og Frode Hansens Elite BR er rett og slett fenomenal der fremme, vinner foran fire, No Limit, Jimmit. Opp på tredje, seks, Marciano. Tiden på tavla viser 11.3. Startet godt for V75-5. I en hasselig annen forløpig føring. Høyt oppe nummer 4, Mellemblikks. Utenfra kommer 6, Sæter Oda. Da galopperer en hasselig annen. Deretter 4, Mellemblikks og 3, Ryggvall. Via sporene nummer 11, Lian Prinsen, inn i svingen. Favoritten 14, Hauk Victor, har startet forsiktig. Er redder sist, og så galopperer Hauk Victor inn, eller ut av svingen. Og fortsetter å galoppere. Dette ser absolutt ikke bra ut for Hauk Victor. Der fremme så har Blekkan rundet alt med nummer 13, Rolf Royce, som skal til 500 meter. Rolf Royce altså, 28,7. Leder da foran nummer 6, Sæteroda, inn mot svingen. Deretter følger 3-5 Brorsan, som bak seg en av 8 mellom stjerne. Reiser i galoppgjøren i Sellanrå, som vel straks henger i tårnet. Hauk Victor befinner seg 100 meter bak lederen, og det skal det normalt ikke gå. 13, Rolf Royce i føringen. Birgitte Fredriksens hest, som har en 2-3 lengders ledelse. Og det har til 6, Sæter Oda, med bak denne her da, som tredje Brorsan, så galopperer 5 Brorsan. Opp som ny tredje ståtte mellomstjerne. Godt på vei frem er 10 Valletuva i sporene. Innenfor den 15 Horgen Azoria. Deretter nummer 11 Lian Prinsen. Så 4 Mellemblikks, 14 Hauk Victor. Hauk Victor har kommet tilbake. Var det for tidlig å avskrive Hauk Victor-favoritten? Han er med i dragsuget, oppe som sjette sjuende hest nå når de svinger ut på den siste borte langsiden. Men det er fortsatt Blekkan med nummer 13 Rolf Royce i føringen. Rolf Royce setter Myrfaksen. Leder han her nå foran nummer 6, Sæter Oda. Fortsatt gjør nummer 8, Mellemstjerne, det bra i utvendig posisjon. Annen utvendig for 10, Valletuva. Fram i sporene kommer igjen nummer 14, Hauk Victor. Deretter følger 11, Lian Prinsen, og 15, Horgen Azoria.
Men där framme så blir ledaren angrepet nå, för nu är det nummer 8 Mellemstjerne som presser på den ledande 13 Rolf Royce runt den sista svingen. 8 Mellemstjerne som overtar. 14 Hauk Victor var klar i ett voldsomt angrepp och så kom galoppen. Hadde nok vært garantert med i kampen der. Detter ned på igjen, men er 20 meter nå bak ledende opp den Mellemstjerne som kommer i et tilsynelatende sikker ledelse. 10 Valletuva er toer. Neida, dette har Dag Sveinung Dalen full kontroll på han med Tone Merete Pettersen og Børertsås Mellemstjerne. Det er en suveren seier til slutt for nummer 8 Mellemstjerne. 14 Hauk Victor gjør jo et kanonløp, blir toer med to galopper, tredje til 10 Valletuva. John Buers minneløp er i gang. Det er nummer 1 gardintrappa som forløpig har føringen, men Schumax Mollin, han bare blåser til tet. Galopp for 4 Lille Jim. Tom Myrfaksen tar igjen feltet på startsiden. Har 11 Philip Lyn bak seg. Kommer de rundt svingen. Da var det galopp for 3 Kringlers Victor. Taper veldig mye og er ja, i det umulige hjørnet i dag. Da er det den dagen. Og det betyr at nummer 2 Polaren Northug går fram og overtar teten. 2 Polaren Northug som får over seg nummer 9 Billy Kraval. Billy som klemmer til direkte for Dalen, og han overtar da også føringen Billy Kraval ser det ut til, selv om 2 Polaren Northug et lite øyeblikk prøvde å ta imot. Det er nummer 8 Solbergjella som er først i annet spor. Vi har tredje par innvendig på nummer 7 Max Mollin. Så samler de seg. Det er nummer 10 Spankinge som har kommet flott til i andre par utvendig. Flott til også i tredje utvendig da. Nummer 12 Myrfaksen fulgt av 11 Philip Lyn. Så har vi med da som tredje på innerspor 7 Max Mollin. Og så kom galoppen for nummer 8 Solberg Jela. Det er runden igjen til mål. 3 Kringlers Victor er fortapt. Har 10-15 meter fram til feltet. Det går ikke. Der fremme trykker 10 Spankinge. Knallhart nå ledende 9 Billy Kraval. Med i dragsuget da nummer 12 Myrfaksen som får det perfekte løpet nå. 2 Polaren Northug og så galopperer 9 Billy Kraval. Det betyr at det er Blekkan og 10 Spankinge ut på den siste langsiden. Foran nummer 12 Myrfaksen med som tredje 2 Polaren Northug. Som fjerde 7 Max Mollin. Så har vi en godt gående nummer 1 gardintrappa på vei fram. Vi ansporer med seg der nummer 11 Philip Lyn. Men det er 10 Spankinge nedover den siste langsiden. 25-1 var for øvrig første 1000 meter på. Og det er 10 Spankinge nå på vei opp mot den siste svingen. Har lengden ned til nummer 12 Myrfaksen. 2 Polaren Northug han utvendig. I tredje spor 1 gardintrappa. I fjerde spor nummer 11 Philip Lyn. Vi har i lederyggen nummer 7 Max Mollin. Det er 10 Spankinge. Det er nummer 12 Myrfaksen det handler om. Så kommer Morten Karlsen via fjerde spor med nummer 11 Philip Lyn i god fart mot oppløpet. Det er fortsatt da en fordel for ledende 10 Spankinge, men nå kommer nummer 12 Myrfaksen, og så kommer 11 Philip Lyn. Det er Myrfaksen som går fram, og så kommer 11 Philip Lyn, og 11 Philip Lyn avslutter voldsomt ut i banen, men det er 12 Myrfaksen. 12 Myrfaksen, 11 Philip Lyn. Det er Karlsen, tror jeg, som tar det på siste steget med nummer 11 Philip Lyn.
Starten godt for Gerhard Bergs æresløp, nummer 1 Galak Beachy. I front galopp for 6 Rambunches Raven, taper mye. 2 XL Bullets fra første tillegg, fulgt der av 3 Europa. Inn i svingen, 4 Tannic Plain kommer fram via anspor. Får det med seg 13 Fernando, som har pangstartet fra 2 tillegg. Med bak den er ni Mr. Sonna, som også er veldig godt i gang foran 14 Ladies Blue News. 500 meter er moderat, 21,6. Galopp har det vært for 15 WJ Eminent Bergen, som har tapt mye. Ut av løpet også T-Wayne Brogaard til synlatende, langt bak feltet etter å ha tullet. Det er en Galak Beachy som er i tet foran nummer 2 XL Bullets. Med nummer 4 Tannic Plain først i annen spor. Utvendig andre par sitter 13 Fernando. Tredje utvendig har 9 Mr. Sonna. Fjerde utvendig på nummer 10. På nummer 11 Juliano Extreme. Deretter innvendig 3 Europa 7 Victor's Voice. 1000 meter 18 blank. Lengre bak har vi 5 Amigo Cortina Alt Perfect King. Liten luke ned da til nummer 11 Juliano Extreme. Så noen lengder igjen ned til 6 Rambunches Raven. Galopp i køen 12 Magic Alibis. Der fremme så er det klart for sceneskiftet. Sette fart overtar resolutt gjøren i Mr. Sonna. Mr. Sonna. Som har der fått da følge av nummer 1 Galak Beachy. Vi har en dobbel Olofsson i øyeblikket der fremme. Vi har først i anspor nummer 4 Tannic Plain. Andre par utvendig 13 Fernando. Tredje utvendig sitter nummer 7 Victor's Voice. Frem til passeringen, runde fra mål, 1500 meter på 14-4. Da kommer nummer 13 Fernando fram i utvendig posisjon, fram via tredje spor, 7 Victor's Voice, han utvendig 4 Tannic Plain. Men det er nummer 9 Mr. Sonna som drar av gårde der fremme ut mot den siste langsiden. Leder med 10-15 meter ned til stallkameraten igjen, Galak Beachy. Galopp for Victor's Voice med som tredje er 13 Fernando. Oppe som fjerde er 2 XL Bullets, men det er i øyeblikket 1S som regjerer der fremme. Det er nummer 9 Mr. Sonna. Jakterevansje fra fjoråret da hesten galopperte bort en klar seier. På vei opp mot den siste svingen, 6 Rambunches Raven har gjort det veldig bra. Blåser rundt konkurrentene og viser klasse. Men det er 25-30 meter fram til 9 Mr. Sonna. Men Rambunches Raven er veldig godt gående nå mot oppløpet. 9 Mr. Sonna har begynt å få det nå. Er det stoppen der fremme nå for 9 Mr. Sonna? Her kommer 6 Rambunches Raven tilbake. Det er 9 Mr. Sonna, det er 6 Rambunches Raven, Rambunches. Raven for en avslutning. Hvilket løp hesten gjør med kjempegalopp og likevel overlegen. Rosemarie Bernhardsen, Hans Christian Holm og nummer 6 Rambunches Raven foran 9 Mr. Sonna eller 8 Perfect King.